Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det alt, det laget i hjertet. Odd Fantv, Svein, 0-4 hjemme mot lag som var på 15. plass før kampen. Det betyr at de bytter plass, og det nå på 15. plass. Folkefesten ble avlyst. En sportslig fadese, må vi kunne kalle det. Hva var ditt inntrykk av det her? Ja, jeg kan komme med positive ting. Jeg starter med det. Ja, starter med Nydelig vær. Nydelig vær. Masse folk på lenge. Og hurra til Nordre Falkum. De sto på, selv om spillerne skuffa i dag. Jeg vil påstå også at det var en merkelig fotballkamp. Fordi Odd skåret best på alle parametre som vi gjerne bruker. Både angrep, flest angrep, flest avslutninger, flest skudd på mål, flest cornere, ballbesittelse som ligner nesten, jeg håper å si Tottenham, men jeg må si Arsenal da, 70-30, var oppe i 88-12 periode. Men det hjelper jo ikke. For den som var banens beste i dag, det var keeperen til Haugesund. Så de greide ikke å score på han. Og det er litt paradoksalt, den spilleren som nesten ikke var ballen i dag, det var Leo. Ja. Så keeperen til Odd hadde jo ingenting å gjøre, men han slipper inn fire mål. Og det er litt sånn paradoks. Skal ikke jeg bortforklare, for i dag var det ikke bare systemsvikt, det var jo ikke på. Jeg kan si såpass at nå begynner jeg å kjenne hva Paco mener med sin systemfotball. Og nå har vi spilt 14 omganger til langt nå. Det er bare 3 omganger av 14, 11 omganger der ikke Odd har spilt Paco-fotball. En omgang mot Tromsø, en omgang mot Viking, og en omgang mot Rosenborg borte. Det er det som er Paco-fotball, og det blir for lite. I tillegg så vil jeg denne gangen avslutningsvis si da, at det var forutsigbart på omtrent på alle de viktigste spillerne. Min kjære Hercules-kamerat var jo platt fot i dag, helt idrettslaus. Tobias. Tobias, ja. Og Philip fra Kragerø. Jeg har aldri sett den så temposvak og tullete. Og selv om jeg vil hyggelig at Tyver Aas kom inn, men han kan jo ikke gjøre store underverker alene. Men konklusjonen er at det var litt systemsvikt, men fremfor alt formsvikt på veldig mange av spillerne. Og Leo kunne ikke ta noe av scoringene. Jeg fikk en melding fra en venn fra Oslo og lurte på om har Odd satt inn skilpadder i forsvaret nå, eller? Altså, du ser vi har store tempoproblemer når de kontrer. Men bør ikke Paco være klar over det? Bare kontra i senk hjemme mot Ålesund også. Også et lag som på en måte man skulle slå. Så skjer det samme i dag igjen, 4 ganger. Må man ikke da legge forsvarsfyreren litt dypere da? Jo, det... Det er jo romantisk på en måte å stå på filosofien sin uansett. Ja, men det er på tide å revurdere enkelte ting her nå. Det er jeg helt enig med faktisk. Og det har vi visst fra dag 1, at Paco-fotballen forutsetter at vi ikke blir overkjørt. Altså, angrep, altså vi taper på kontringene. Og vi er så, det er vår akilleshæl, når vi velger å spille så offensiv fotball, at da blir vi fort straffet, og det har vi blitt tid til. Men Oddepila, når samlingen bånd, Oddepila oppover, så heia Oddrade! Håper på det, og neste gang så har du muligheten til å snu det, da i Jerv. Ja. Jerv borte, en klubb på størrelse med Bors omtrent. Ja, ja. Jeg skal ned dit og heie, for jeg har litt fri til det. Og da får jeg hilse på min gode venn Arne Sandstø, som jeg har hatt mange bataljer med. Ja. Også i svømmebasseng ute i Remy. han var en rar trener i Odd. Både morsom, men jeg var veldig kritisk og skrev mye om det i TA den gangen. Men nå begynner jeg å tvile litt da, om vi tar 3 nye poeng i alle kampene. Men på min bursdag, 68 år, onsdag den 25. mai, da skal vi mose Sandefjord. Ja. Jeg husker Børven Show bare for noen år siden. 5-0 her. 4 mål av Børven våre vel. Kan vi håpe noe annet. Men for å være alvorlig, nei, vi er vel aldri skuffet i dag. Så har vi gått at det er 17. mai i morgen, så vi kan få tenke på andre koselige ting, Tom. Ok, så takk skal du ha. Takk for det. Hei.